Har du tenkt på at vannet du drikker, det har alltid vært der? I en eller annen form. Dette vannet lages det strøm av før noen andre skal bruke det igjen. Noen snakker om det evige kretsløpet, om kraften i vannet og om det fornybare. Vi kaller det god energi, helt enkelt. Finn ut hvordan du kan få god energi hjem til deg på los.no.